Hei sann folkens, ny tur på gang. Denne gangen kjører jeg solo. Som dere ser så er det begrenset med snø igjen. Jeg kjører ski, og nytt av denne gangen er jeg har med meg pulk. Det blir spennende. Nå får vi se om det er nok snø til å komme seg på heia. Det skal bli deilig. Følg med, så reiser vi på tur. Da er vi kommet opp på heia. Vi har tatt et par hundre høydemeter nå. Og nå skal vi over isen her, inn til enden av vannet og et stykke innover før vi finner plass før jeg finner plass å slå leir. Og da er vi oppe på heia. Jeg har funnet en plass jeg tror det skal være mulig å få opp et telt. Hvis ikke så kan det bare ligge i lyngen da i noen og tre, men vi prøver telt i første omgang. Nå er det bare å få på seg noen tørre klær. Da er vi i mål. Det er kaldt mens hun holder på, men det blir godt etterpå. Ja, da er det oppsett av telt som står for tur. Denne gangen så har jeg med Helsport sitt Nordmarka trecamp. Et tunneltelt. Det er ikke så høyt innvendig, men det er enkelt å sette opp, og det funker. Det er faktisk det første teltet jeg kjøpte. Da er det straks klart for middag. Jeg kjenner at det er ganske mange timer siden mat. Så det skal bli deilig å få noe energi i kroppen, og så blir det
Klokka nå 7:50. Så det bare å krype inn i posen og så ta tidlig kvelden. Rett og slett. Så får vi se hvordan dagen i morgen blir. Det blir spennende. Jeg er spent på hvordan været kommer til å våkne opp til. Det er litt spesielt å være på solotur. Det er det. Det går helt fint, men altså det er hyggelig med selskap også. Uten tvil. Poenget er bare å komme seg og bare gjøre det. Bestemme seg for å reise på tur, og så bare gjennomføre det, rett og slett. Yes. Skal dere slippe å sitte og se på at det eter, for det er vel minimalt interessant. I dag er det viltgryte fra Real Turmad, som står på menyen til middag. En lovlig sen middag. Mornings. Da er morgenen her, det er ferdig med å bli lyst ute. Jeg har vært ute en liten tur på do. Været i dag blir mest sannsynlig overskyet. Da går det på linser, ser jeg. Det var jo ikke planen. Sånn. Været i dag blir mest sannsynlig overskyet. Jeg har vært ute en liten tur og kikket. Sola er i ferd med å komme opp. Det blir en fin dag. Og et av oppdragene i dag blir også sanke ved og fyre bål. Muligens ta en skitur for å se på snøforholdet. Men ikke noe stress. Denne turen er egentlig bare til å koble av. Ikke tenke på noen ting. Eller å tenke på alt mulig annet enn jobb og hverdag og det som er. Så det blir bra. Ja, da er det frokost på gang. For anledningen sjokolademusli. Nok en gang Real Turmad. Rester fra min tid i innsatsstyrken. I Heimevernet. Tunfisk. Kjeks. Appelsindrikke. Nei, den er fersken faktisk. Den er god. Desinfiserende. Kaffe. Og Real sin sjokolade. Så tar meg inn. Tranebær. Kylling leverpostei. Ja, det ble en fin frokost. Skei og tyggis. Og frokosten pluss søppelpose, veldig greit, faktisk. Dette blir snadder.
nå ser jeg jo faktisk, mens jeg ligger her i glipa, at sola skinner ute, så dette kommer til å bli en strålende dag. Prøver å få til en skitur i dag. Bruker god tid på å samle mye ved. Så kan vi ta oss en kikketur rundt forbi. Det blir bra. Vi har jo ikke noe vi skal, eller jeg har jo ikke noe jeg skal. Jeg må slutte å si mi, for det er jo bare meg her. Jeg har ikke noe jeg skal, så det er all verdens med tid. Det er akkurat det jeg har lyst til. Det er deilig. Det her var døgnrasjonene som Forsvaret hadde før de nye kom med sånne egne varmeposer oppi. Den er avhengig av å koke vann selv. På de nye så er det jo sånne varmeelement inni som varmer opp maten. Den er ikke avhengig av noe å koke med. Det går av seg selv. Coffee in the morning. Det er ikke Tasters Nasty som Luke pleier å bruke, men Colombian. Ja, men funker det. Oi. Det koker.
Hvis jeg vrir litt på kamera, løfter det litt. Den åpningen, det dalsøkket der, da ser vi til Fyresdal. Vi kommer derifra, som Gjøvdal. Steinsvarskverven, nei, Nuten mener jeg. 900 og et eller annet meter over havet. Tror jeg. Kan inn på kart og kikke etterpå. Steinsvatn. Så ser vi ned mot Kilegren og Haugsjøsund eller et eller annet nerve der. Fantastisk område. Som dere kan se, samlet inn en del ved. Dette her vil holde en god stund. Jeg har et stokk som er til sånn, denne liggende igjen, der jeg felte det treet. Så hvis det skulle bli behov, så har jeg mer å hente der. I tillegg så har jeg kun vært i umiddelbar nærhet og samlet greiner. Så det er fremdeles masse forår rundt forbi som har tørre greiner nederst på treet. Så her skal det bli nok av ved til et godt mål utover kvelden. Jeg vet ikke hvor lang tid jeg har brukt på det, jeg har ikke tatt tida, men det koster ganske mye krefter, spesielt når man driver og diller med stokker på den dimensjonen der. Det er noe annet enn de nederste greinene, for å si det sånn. Så jeg er på tide med noe kaffe og sjokolade, tenker jeg. Hvis det var en ting jeg skulle ha utbedret her nå, så tror jeg kanskje det hadde vært å tatt og bygd en levegg bak her. Det kommer en kald vind fra den retningen, konstant. Og som jeg hører på mikrofonen, så blåser det ganske sånn, jeg vet ikke, frisk bris kanskje. Her har en god tid til å sitte og tenke. Tenke på hverdagen hjemme og jobb. Eller ikke. Tenke på alt mulig annet. Det er noe med det der å bare være her. Det minker. Vi er i begynnelsen av mars, og det minker jo alvorlig fort på snøen her. Den trenger ikke ski for å gå på heia, for snøen er så hard at den kan gå på beina. Så føre er jo så som så. Hadde jeg tenkt meg om, hadde jeg visst at denne vinden kom, så hadde jeg vel funnet meg et sted som var litt mer i le. Nei, men. Jeg har i hvert fall utsikt her da. Det er på tide med noe lunsj. Jeg har
Norge nettopp tatt gull og sølv i VM i C-felt. Gratulerer til deg. Gratulerer til svenskene med bronse. Veldig bra. Så det som står på menyen nå, det er ja, nok en gang real turmat. Det er kylling i karri. Det er god fyr på bålet. Jeg har en kubbe som jeg regner med varer en stund. Og hvis ikke den holder, så får jeg ta kraken som jeg sitter på. Det har vært en utrolig deilig dag. Jeg har jo ikke egentlig gjort så mye annet enn å lage levegg og finne ved. Klokka er nå 1:50. Så dagen er jo enda ikke over enda. Men det skal bli godt å få i seg noe mat. Brenneren som jeg bruker er en multifuel fra Optimus. Optimus Polaris. Som jeg nå brenner på bensin. Det er renset bensin fra Primus. Grunnen til at jeg kjøpte den, var at det ligger jo i ordet multifuel. Den kan gå på det meste av drivstoff. Alt fra gass til diesel. Og jeg behøver ikke bytte dyse på den. Den går på alt av drivstoff. Inni så ligger det en rensenål. Jeg behøver ikke demontere noe for å rense heller. Du kan riste på den, så hører du sånn klinklyd. Så renser nåla dysene. Det jeg har funnet ut av er vel det at den bruker noe mer drivstoff enn andre konkurrenter. Jeg vet det er veldig mange som er fornøyd med MSR Whisper Light, som nok muligens er det alternativet jeg ville ha gått for, hvis jeg skulle ha valgt noe annet. Jeg kommer til å kjøpe en til som jeg har i backup for lengre turer. Å reise på tur over flere dager uten backup, det er å ta en sjans. Hvis ikke du kan fyre bål, selvfølgelig. Men nå, om det er en tonetters, så er det ikke noe krise. I tillegg så fyrer jeg jo bål, så du skal alltid få kokt vann eller varmt vann. Ikke noe problem. Ellers så har jeg med meg pulk for første gang. Det har vært en opplevelse. Nå har skiføret ganske kleint. Snøen er så hard at jeg tok av meg skia på vei opp og bare gikk på snøen. Og selv om jeg har felleski, så fikk det ikke nok feste til at jeg kunne klatre rett opp. Det er ganske bratt opp. Så jeg brukte, fra der jeg parkerte, så brukte jeg 1 time til å komme opp på heia, og så har jeg brukt 1 time innover i tillegg. Så jeg er ikke så veldig langt inne på fjellet. Men jeg er på rundt om ca. 700 meter over havet. Hjemme er det vårstemning og 0 snø igjen. Det ligger noe snø i skyggesidene, men ellers er alt smeltet vekk. Og det smelter ganske godt her oppe også. Det er stort sett plussgrader. Jeg har hatt 5-6 plussgrader i dag, men vinden har vært kald, så sånn effektivt så har det vel
cirka ligger rundt om 0 grader da. Og det er grunnen til at jeg har med meg denne Iben, som utrolig god og varm. Det holder egentlig med t-skjorte under. Og så har jeg ullfrotté under og vindtett. Så det å holde seg god og varm, det er viktig for å ha det greit på tur. Begynner å fryse, så er det ikke så stas lenger. I alle fall ikke hvis den fryser over tid. Hei igjen. Jeg tenkte vi kunne ta en liten spasertur, sånn at jeg kan få se det området som jeg camper i. Heng på, så tar vi en liten spasertur her. Som dere ser, så er det ikke over tregrensa. Og hvis dere får med dere lyden, så hører dere det at det går på beina. Snøen er knallhard. Det ser sånn ut. Trærne begynner å bli ganske små, det er der jeg kommer fra. Og hvis jeg snur meg helt rundt, så ser dere Steinsvassmyren der, som er over tregrensa. Der er campen. Her er en liten spasertur innover. Så samme slengen så kan jeg jo da speide etter ny ved. For eksempel det treet der. Det er fint nok. Nærmere og greit. En litt sånn småkupert terreng. Ikke de høyeste toppene. Og her er nå så ikke noe skredfarlige områder. Og som dere ser her, så er det flere partier der snøen er smeltet helt vekk. Tidligere i dag så var det rene påskestemninger. Morgensola kom opp og varmet skikkelig deilig. Men i år er påska sein, så det blir spennende å se om vi har snø nok igjen til å få noe skitur på fjellet. Det er ikke Hardangervidda, det er det ikke, men Gud bedre og nydelig det er oppe her allikevel. Helt stille og fredelig. Det eneste som forstyrrer er et fly i nyene. Og det er ikke noe å gjøre noe med. Klatre over denne lille kollen her og se hva som er på baksida. Ja. Herlig. Utsikten mot Fyresdal. Da er vi direkte inne her fra teltet. Snøværet på utsida har tatt seg opp såpass at jeg rett og slett valgte å trekke inn i teltet. Det er ikke noe poeng å sitte der ute og bli blaud. Jeg har bål, så det var fint og sånn, men
Og det var godt og varmt, men det er blaut å sitte ute i snøen. Det er det ingen tvil om. Så derfor tar vi og tusler inn i teltet. Når jeg nå en gang har med meg telt, og muligheten til å krype inn i ly, så velger jeg rett og slett å gjøre det. Benytter også sjansen til å skifte tøy, sokker og så videre, som er fuktig. Jeg har jobbet mye med ved i dag. Sanking av ved, det har egentlig ikke vært så mye å sitte i ro. Bygde også en levegg av snø, for det blåste ganske bra. Jeg tror vi passerte frisk bris med god margin. Og da tenkte jeg at en levegg ville gjøre susen. Og det var jo for så vidt greit. Leveggen, den fungerte fint, den. Problemet var dragsuget veggen medførte, som gjorde at vinden gikk rundt, og så dro den røyken tilbake igjen der jeg satt. Så jeg har sittet med bålrøyken i øynene mer eller mindre helt til jeg fant ut at vi tar og så lager jeg sjakt i leveggen. Men så løya vinden også av da. Så da gikk det greit. Før jeg reiste opp så lurte jeg på hva jeg skulle finne på, men timen har bare swoosh. Det er ikke ting som må gjøres tar tid. Å samle ved er det som desidert tar lengst tid på turer. Hvis du skal ha et bål som skal leve, så må den ha ved. Og nå med den fyren som er der nå, og den stokken som dere har sett ligger på bålet, så tenker jeg det kommer til å brenne langt utover kvelden. Men jeg får kose meg her inne i teltet i stedet, sammen med dere. Så får jeg får ta og filme litt sånn innimellom, og så kan dere se hva jeg finner på når jeg er her. En ting skal det her teltet ha. Som sagt tidligere så er dette et Helsport Nordmarka trecamp. Min mening er at det er god plass til 2. Det er veldig lite til 3. Men dette er ikke high camp, så teltet er lavt. Som dere ser så ender det opp med å ligge og gjøre alt. Noe jeg synes er en smule tungvint. Men det mangler på høyde, det tar det igjen på fortelt, for forteltet her er helt suverent stort. Uti der har han plass til å gjøre alt han måtte trenge av matlaging, og plass til å lagre utstyr og stæsj. På vinteren, hvis du da i tillegg graver i kuldegrop, så har han jo enda bedre plass. Nei, som sagt så er dette det første teltet jeg kjøpte, og jeg har ikke angret et sekund. Det er ikke det teltet jeg bruker mest, men det er det teltet foreløpig jeg bruker på vinteren. Jeg har fryktelig lyst på et Svalbard high camp, men ja, prisen er jo litt stiv, så det får foreløpig la vente på seg. Det jeg tenkte å gjøre nå, jeg har tatt med meg
en bok. Jeg har kommet cirka halvveis. Det har jeg brukt flere år på. Det er en bok som bare har vært med meg sånn av og til. Og jeg har sikkert lest begynnelsen 7 ganger, fordi at det går så lang tid mellom hver gang jeg husker å ta den med, at jeg må begynne på nytt, for jeg husker ikke begynnelsen. Men nå, den har vært med på de siste turene, og det handler om Forsvarets spesialkommando. Det er fiksjon. Det er ikke basert på noe sann historie, men den er artig. Det er en interessant historie. Jeg pleier ikke vanligvis å bruke så lang tid på å lese bøker, men jeg har glemt den, rett og slett. Så jeg hadde glemt at jeg hadde den, og derfor har det tatt så lang tid. Men det er det jeg kommer til å gjøre de neste timene fram mot middagstid. Neste tur blir nok med ungene som faktisk har denne kanalen. Det er jo de sin kanal. Jeg bare låner den for anledninger. Så får vi se hvor mange som skal være med. Og om vi skal hen, det er ikke bestemt. Det eneste jeg vet er at de har lyst til å ut på tur på Dask og Sol. Og det gleder meg. Det er bra. Nok en nydelig dag. Sola skinner. I natt har vi hatt alt mulig av vær. Alt ifra regn og vindstille til snø og vind. Det er godt og varmt i teltet. Fyrer oss noe frokost. Mornings. Skal vi se om vi klarer å unngå dogg på linsa i dag. Som dere ser på duken. Sola skinner ute. Det så dere jo ut inngangen i stad. Jeg har fyr på primusen. Jeg vet ikke om dere hører lyden. Den er ganske stillegående med den lyddemperen på. Så jeg skrur den. Rett og slett bare for å få kos i teltet. Ja, det ble tidlig kvelden her i går. Med det været som var, så var det ikke noe poeng i å sitte ute, i alle fall. Teltet er fullt av is på utsida. Det er regn som har frøset til is. Så det har vært litt vær i natt. Det har det. Men her inne er det jo godt og varmt, så det er jo ikke noe problem. Jeg er glad for at jeg tok med et telt på turen, og ikke basert meg på å bare ligge ute, for det hadde blitt litt kjaselig med det været som var i går. Måtte ha funnet meg forre eller gran og legge meg under da, men det er greit å ha med et telt. Ja, da er det straks klart for frokost her, og så begynner jeg å pakke ned etter hvert. Kommer meg hjemover. Det er i hvert fall ingenting å si på utsikten her.
Den er upåklagelig. Sånne morgener som dette her, vet du, det er dette som er noe. Det er bare å ta seg tida til det. Da har vi kommet til pakking av leir. Det er det å få tømt teltet. Jeg ser det skyer på og har begynt å snø, så da bryter vi opp leiren, og så kommer vi oss nedover i dalen. Eller kommer vi. Jeg sier vi hele tiden, men jeg mener vi. Jeg er jo helt alene. Gammel vane, noen venner. Det er ikke, så vidt jeg vet, så er det ikke noen andre her. Nå er det komme seg hjem og få hengt utstyr opp til tørk og lufting. Teltet må tørkes, resten må luftes. Det er viktig. Turen er ikke over før alt utstyret er tilbake igjen på plass, pleier jeg å si. Her så bruker jeg sånn vanntette pakkposer til det meste. Nå har jeg en vanntett bag i pulken, men for å være helt sikker så pakker jeg det meste ned i sånne poser i tillegg. Hvis det er noen som lurer på hvilke utstyr det jeg bruker, så kan jeg sammen med ungene lage en video om det en annen gang. Det varierer jo selvfølgelig i forhold til hvordan tur det er vi har tenkt oss på, men mye av det samme går jo igjen hele veien. Nå som vi skal ned, så er jeg ikke så nøye med hvordan ting blir pakket. Så lenge jeg får plass. Alt skal pakkes ut og henges opp når jeg kommer hjem allikevel, så ikke alt er pakket 100% perfekt. Det er så mye mål. Så lenge jeg har plass til det. Da er jeg på vei ned. Prøver å komme heilsiden her. Lever sitt eget liv på siden her. Yes, da får vi se hvordan dette går. Skal vi ut på en liten aketur. Da er jeg snart hjemme igjen. Men som sagt tidligere så er ikke turen over før alt er pakket ned igjen og lagt på plass. Så nå når jeg kommer hjem så er det å få hengt opp ting og tang til tørk og lufting. Men det har vært en fin tur. Filmingen ble litt så som så, men det er litt på grunn av føret. Det var ganske elendig skiføre. Så turen ble ikke helt som forventet. Den ble
litt vel stillestående og rolig i forhold til det jeg hadde planlagt. Men. Jeg var i hvert fall på tur. Så, og det ble ikke den siste, det kommer flere. Og neste gang er jeg garantert i hvert fall ungene med. Kanskje flere. Vi får se. Men det var moro. Takk for at dere ser på. Ta så subscribe på kanalen hvis dere liker det dere ser. Og gi gjerne en tommel opp hvis dere synes det er ok. Ok. Hei oss.